Velkommen til kurset Bøk 500 revisjon. Navnet mitt er Eddi Rekdal, og jeg skal da ha det kurset nå, vårsemesteret 2015. Kurset inngår jo i bachelorstudiet i regnskap og revisjon, og er ett av fire kurs eller eksamener der det kreves karakteren C eller bedre for å bli registrert revisor. Kurset har to hoveddeler. Den ene delen er revisjonsmetodikk. Som omhandler den metodikken revisor bruker når han skal revidere et selskap. Og så Den andre hoveddelen er revisors eller rammevilkår, som går på sånne ting som hvilke lover og regler revisor jobber under. Og I den forbindelse så tar vi også opp tema med etikk da, i revisjon. Som er et undertema. Og så har vi et undertema til, og det er offentlig revisjon. Forelesningene kjøres med fem timer hver gang. Som består av to timer forelesning, én time gruppearbeid og matpause. Og så to timer forelesninger etterpå. Så til sammen så tror jeg vi skal være ganske for bra forberedt til eksamen uti mai. Takk.